Er du klar? Ja, voilà. Det er skikkelig tært. Vi sitter hos Torab og det blir kjært. Chilleren med en gat. Olle! Chilleren med en gat. Og så har vi på en hvit caps. På en hvit caps. Jeg mener gul caps. Voilà, det er Arman, a.k.a. Shafkat. Hva skjer, brusjan? Vi chiller hos Torab hele dagen lang. Du vet vi er fri, vi har ting på gli. Turab chiller, han er kamzor, brusjan, du vet. Han spiser ikke mat. Voilà, han er ganske kjært. Voilà, han trenger litt epler, bananer, så han får litt næring. Kanskje vi skal spandere en kebab, så han kan bli en sværing. Voilà, brusjan, bare se på han. Han trenger litt mat. Vet da faen hva som skjer nå i chillen eller dagen lang, grillen. Mixeren, trikseren, kikseren. Voilà, jeg er så fri, så fri, så fri. Voilà. Jeg er så fri, jeg er så fri, brusjan. Voilà. Er du klar, Turab, for å skjære hele Norge, mann? Han er klar. Jeg tror jeg er klar. Ok, ok, vi sitter i verandaen. På, jeg mener på, alle sammen er her nå. Og jeg sitter sammen med Arman, han er en farlig mann. Nei, jeg tror ikke det, og skjegget er på, han er en terrorist, yeah. Ok, gul caps på, blå vest, og sammen skal vi gå. Chilleren ute på byen, kanskje ute i sola. Jeg bare tar med meg damer. Vi skal drikke litt cola, fresh, føler meg kul. Føler meg kjekk, føler meg bra i kveld. Oh yeah, ok, ok. Hva mer skal vi si? Er det noe? Si at vi er så fri. Så brusjan, hvis du skal følge med på tura, bare sjekk ut han. Du kan sjekke han på Facebook, Snapchat, Instagram. Vi chattes, bror, bare chilleren i sola. Hva var det? Det refrenget du sa i stad, det var så chill. Kan du si det en gang til, brusjan? Ja, prøve å huske det. Ok. Er vi chilleren ute, ute i sola? Med noen damer drikker cola. Chilleren ute i sola med noen damer drikker noen damer drikker bli med, dra med meg, dra med, bli med, dra med, dress med, dra med, la meg, sammen, la meg, voilà. Sammen, la meg, use, jo, min, la meg, Shamene, bror. Takk til Turab, voilà. Fikser chilleren, grilleren. Det var hyggelig å hilse på deg, bror. Lykke til med musikkarrieren. Jeg vet at du kommer til å få det til. Jeg har følt med fra du var 8 år til du har blitt 12 år. Om 2 år til når han blir 14.